Velkommen til dagens aktivitet med Sondre og Paps. Paps. Yes, du, nå sitter vi her i Frognerparken og skal lage masse figurer med Rubik's Twister, eller Rubik's slange, som mange kaller den. Skal du eller jeg starte, Sondre? Jeg kan. Du? Ja, hva er du kan da? Det er sånn stor trekant. Trekant? Ok, får se. Ja, jeg må telle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, han jukser, vet du. Han er... Nei, oi, se der, ja. 1, 2, nydelig. 3, 4, 5, 6, 7. Kult, kult, kult. Der er det en trekant. Nice. Yes, så er det Popsen sin tur da. Eller skal du ta en til? Ta en til. Okay. Ja, ta en til. Hva er det du tenker på da? Kortstokk. En kortstokk? Skal vi se. Den er jo kjempeenkel. Den kan sikkert dere lære dere lett fra Sondre her nå. Der. Kult. En kortstokk der, altså. Yes. Ja, hva skal jeg lage? Sånn der, hva heter det? Kobra. Kobra? Kobraslange? Ok, skal vi se. Da må vi lage en ansikt sånn. Det er jo en kjempebra kobra. Foran sånn. Og en liten hale der. Skal vi se. Det må jo bli noe sånt da, eller? Nei, den datt. Da må det være sånn. Sånn. Hæ? Den var kul. Yes. Ja, hva skal du lage nå? Hva skal jeg lage? Ja, klarer du briller da? Briller? Jeg kan prøve. Skal vi se. Hvor starter man? Man starter faktisk med briller. Så starter man... Jeg pleier å alltid starte i midten her. Midten, ja. Så lager jeg liksom den der stolpen midt i sånn. Jeg gjør mer sånn, jeg. Du gjør sånn, eller? Nei, det var jeg for mye. Ja. Sånn, og så... Ja, ikke sant? Så skal den ned der, da. Ja, gjør sånn. Jeg gjør sånn, ja, da. Og så lager jeg liksom brillene rundt sånn. Ja, da blir det... Sånn. Alla. Da blir det kule briller. Eller så kan du ha sånn, da, sånn gammeldags... Det var altså kul. Yes. Skal vi ta... Var den kul? Sånn. Skal jeg ta en sånn der romskipslignende sak, eller? Ja, altså, det var en gang jeg drev og fikla noen greier, og så fikk jeg til en sånn der romskipsak. Jeg husker ikke, jeg er ikke sikkert jeg helt husker den nå, altså, men nei, det var ikke helt der heller, så kunne vi se. Nei, jeg satt bare og, sånn. Var den kul? Det er sånn romskipsak. Eller kanskje det var hjelm? Ja, det tror jeg. Hjelm. Så det. En annen gang jeg satt og fikla foran TV-en og så på Transformers, så lagde jeg en Transformers-lignende... Og den er så vanskelig, men jeg husker den rett, altså, skal vi se. Skal vi se hvordan den var. Om jeg husker den i det hele tatt, altså. Skal vi se. Skal vi se. Nei, den tror jeg faktisk ikke jeg husker, altså. Var det sånn da, tror du? Den nå da, feil. Sånn. Nei, det var nesten. Den er god nok. Ja. Ja, er det andre ting du vil at jeg skal gjøre, eller? Sånn er svane. Svane. Svane er klassisk. Klassisk. Den er innmari søt og koselig. Da blir det sånn. Den var veldig nydelig. Kjapp den? Den er kjapp. Den er kunnet helt fra 80-tallet. Yes, andre ting. Klarer du sånn der drone? En drone?
oi, i dagens samfunn så drone viktig, da må vi prøve en drone. Og da må vi ha en propell der, og så skal vi ha tre da, eller? Ok, en propell der. Da kan nesten snart lette. Og en propell der. Skal du styre den, eller? Sånn der... Du, ja, så kan vi lage en sånn kontroller der, da. Sånn. En liten kontroller til et spillkonsol. Oi, sånn. Da var det en som trynet bak her, sånn, dere. Morsomt. Sånn, kan du styre? Så kommer den styren sånn. Sånn, og så styrer drona. Kult. Yes. Og det som når du har laget en drone, eller propell om du vil, så det jo veldig enkelt med ballen da. For da jo bare å vri dette rundt. Sånn. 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 Rundt sånn. Og sånn. Og rundt ball. Skal jeg ta ballen fra Wilson? Ballen også veldig enkel. Alle ledd tar og bennes på denne måten. Sånn. Yes. Klarer du kors, eller? Jeg tror ikke det. Jeg kan prøve. Ja, ta prøv. Den veldig enkel. Den også veldig rett og todimensjonell, da. Så du kan ta den. Det. Så tar vi og begynner å regne her, Sondre. Ja. Det var sånn, vær det du har bestilt til filmingen av dere sa. Hvis du gjør sånn, og lager en sånn. Sånn. Mm. Så går det to opp. To opp. Mm. Så holder den sånn. Så går det to opp, og så bender du det leddet der. Sånn. Og det leddet. Det var ett opp. Sånn, der. Ok. Og så... Sånn som du gjorde, og sånn. Og så den andre, da. Ja, og så den andre. Skal vi se. Sånn, ja. Og så skal den opp sånn. Ja. Ser du begynner å ligne? Sånn, ja. Perfekt. Skal vi se. Der, ja. Sånn. Halleluja. Jeg utfordrer deg til å ta en hund, ja, Sondre. Hund? Fikser du det? Ja. Hund. Skal vi se. Ja, du jo faktisk nesten ferdig, jo. Nesten. Ja. Bare beina litt lange. Nei, ja. Det faktisk en kjempefin hund, det der. Woff, woff. Kult, kult, kult. Jeg klarer fra skratt. Ja. Og neste, hva skal vi ta neste? Da tar jeg halen først. Så. Åh, du begynner med halen, ja. Jeg begynner alltid med hodet, ja. Sånn, og så ut sånn. Så. Åh ja, så tar du hodet i slutt. Så. Kult. Og neste. Skal vi ta bare noen sånne abstrakte ting da, eller? Som vi avslutter med. Ok. Ja. Bare noe som vi fjaser og tøyser og tuller og tøyser med. Da ble min sånn. Jeg kan prøve å lage en ball. Kan du prøve å lage en ball? Ikke at jeg klarer det, men sånn. Ja, en sånn ball, ja. Sånn kan jeg jo. Der. Ja. Der. Det ble ballene for i dag. Yes, yes. Nei, men det vel bare en ting å si da, Sondre. Ja, trykk liker. Og abonner. Så ses vi en helt annen gang. Ha det!